President, representanten Bakke gjentar her I dag noe som jeg har hørt at både regjeringen og regjeringspartienes representanter har sagt en rekke ganger, og det at man ønsker en sterk frivillighet. En sterk frivillighet som står på egne bein, som det står I Hurdalsplattformen. Og regjeringen skal ha honnør for å ha økt momskompensasjonen, sånn at det nå en full momskompensasjon. Det en god ting. Men det jo likevel ikke til å komme fra at man samtidig gjør kutt på andre områder som gjør at frivilligheten går mange hundre millioner kroner I minus, og gjør seg mer avhengig av offentlig støtte. Hvilke tanker gjør representanten seg om hvordan man kan klare å kompensere for bortfall av bingoinntekter, for andre på gaveforsterkningsordning og alle disse ordningene som man nå har valgt å fjerne, og også halvering av skattefradraget. Hvilke planer har regjeringspartiene for dette? Bakke. Takk for spørsmålet, president. Som sagt så innfrir vi full momskompensasjon også I inneværende år. Det var frivilligheten sitt aller viktigste krav, og som dessverre den forrige regjeringen ikke leverte på, men som nå vi satser på, for det betyr utrolig mye for lag og organisasjoner der ute, som sitter igjen med mer penger og kan bruke tid og ressurser både på å inkludere flere. Så det slik at vår kulturpolitikk, den skal sikre kultur I det breie. Det skal heller ikke gå til de som har muligheten til å bidra mest. Skattefradraget, som på det nivået I dag, det gjelder de aller fleste gavene og gir et insentiv for å gi. Og så det helt klart for oss at vi bruker de andre pengene på å sikre kultur og frivillighet rundt om I hele landet, og heller ikke for å subsidiere de få rike som har store ressurser. Jeg tror folk vil gi bidrag til gave, nettopp fordi man har lyst til å bidra til fellesskapet, ikke fordi man får igjen på skatten for det. Kristiansen. President, jeg som sagt glad for at man har valgt å styrke momskompensasjonen. Den har vært økt gjennom mange år. Den lå på 1,9 milliarder, og nå har man toppet det med et par hundre millioner til. Men selv om dette var frivillighetens første ønske, så har ikke de ønsket å bli fratatt andre inntektsmuligheter. Og jeg tror representanten, vi var I samme debatt I Arendalsuka, hvor vi fikk vite at det jo ikke riktig at det de rike som nyter godt av for eksempel skattefradragsordningen. Altså, de aller fleste tjener mindre enn 650 000. Så det man har gjort at man altså har kuttet og gitt litt tilbake, men summen at det et stort tap. Og det mange viktige organisasjoner som taper. Sykehusklovnene, det mange kor, det mange idrettslag. Og mitt spørsmål, som jeg ikke fikk et svar på, at de går fremdeles mange hundre millioner, faktisk opp I milliarden I minus, selv med økningen I momskompensasjon. Og hvilke planer har representantens parti for å faktisk erstatte det tapet? Greit at man ikke ønsker samme ordning, men da bør man legge andre penger på bordet. Bakke. President, forrige regjering lot private styre hvor pengene skulle gå til kultur gjennom gaveforsterkningsordningen. Det var en urettferdig ordning som traff skjevt, både fordi man var avhengig av rike onkler, og det traff geografisk veldig skjevt. Det klart at vi vil heller bruke de pengene på kultur I det breie landet, I stedet for at man skal subsidiere enkelte, der man brukte da store deler av potten til kultur nettopp på det. Så et viktig grep, det momskompensasjon, og da forundrer meg, hvis det så veldig viktig for representanten fra Høyre å få til full momskompensasjon, så hadde man altså muligheten I 8 år, når man hadde makt til å innfri den, men I stedet for, I siste budsjettet man la fra seg som regjeringsparti, så kuttet man altså 50 millioner I momskompensasjon. Det den viktigste ordningen for lag og organisasjoner der ute, og I tillegg å bevare enerettsmodellen, som ofte høyresiden angriper, utrolig viktig for at vi skal ha aktivitet til alle lag og organisasjoner. Kristiansen. President, dette en sterkt alternativ virkelighetsbeskrivelse. For det første så økte vi momskompensasjonen fra 600-700 millioner til 1,9 milliarder. Det var en jevn økning. Og for det andre så det ikke de rike som nyter godt av hverken gaveforsterkningsordningen eller skattefradraget. Man kan jo bare høre med, som for eksempel sykehusklovnene, Norsk Folkehjelp, lokale kor og så videre. Dette var en ordning
som premierte de som gjorde et arbeid for også å skaffe seg privat finansiering. Det sier regjeringen i Hurdalsplattformen at man ønsker, en sterk frivillighet som står på egne bein. Perspektivmeldingen peker på at man vil måtte basere seg mer på privat finansiering. Vi er uenige om virkemidlene, og det aksepterer jeg. Vi er forskjellige politiske partier, men jeg har fremdeles ikke fått svar på hvordan Arbeiderpartiet og representanten Bakke da vil erstatte de pengene som faktisk kultur, idrett og frivillighet nå taper i 100-millioner-kronersklassen ved den fjerningen de har gjort. Bakke. Jeg tror vi er alle enige om at vi trenger en sterk frivillighet, og da må også penger komme på bordet for at frivilligheten skal også kunne stå på egne bein. Så er det slik at når folk gir gave til frivilligheten, så gjør man det nettopp ikke for å få skattefradrag, vil jeg tro. Man gjør det nettopp fordi man har lyst til å bidra til fellesskapet. Og det er klart at når man bruker en stor andel av kulturens andel av spillemidler på gaveforsterkning, som slår veldig skjevt ut, både i by og land, og til de som har muligheten til å kunne lobbe for å få store pengesummer, så er det heller vår oppgave å sikre full momskompensasjon og ta vare på enerettsmodellen, som er helt avgjørende for at man kan ha aktivitet rundt om i det ganske land.